2, 1. It was at this moment he knew. Ok, så utenfor titelen så er jeg sikker på at veldig mange av dere lurer på hva i alle dager er det egentlig som kommer til å skje i videoen her. Og det skjønner jeg utrolig godt. Altså, det kommer en ny freestrap i Fortnite. Veldig mange elsker den, veldig mange hater den, inkludert meg selv. Når det kommer i en stor byggefight. Og så tror de at freestrappen, det er helt vanlig raps. Åh, det er bare dømt til å gå rett vestas, fy flate. Hvis i alle fall videoen her klarer 800 likes, så kommer jeg til å ha en giveaway på et trådløs gaming-tastatur. Og et trådløs gaming-headset, alt fra Logitech. Så nå har du liksom, du har en giveaway, du har en jævlig bra video. Selvfølgelig så må du klikke på tommelknappen. Det er liksom, nå har du liksom ingen grunn til å... ikke gjør det. Så jeg håper at dere koser dere kjempet så mye i videoen, så gleder jeg deg masse. Ok, så Loot Lake har forflyttet seg, folkens. Jeg er superspent på å se hva som skjer her, så det jeg skal ta og gjøre i dag nå, som sikkert absolutt alle andre Fortnite-spillere, er rett og slett å dra til Loot Lake-en, som er over symbol 2, eller jeg vet egentlig ikke hva det heter, men det driter jeg faktisk utrolig masse. Jeg bryr meg ikke. Jeg kaller det symbol 2. Jeg tar og drar hit som alle andre gjør, så det er seriøst et fullt kaos her. Men det er artig, det er kult. Jeg kommer bare til å gå rett opp til huset her, som garantert, ja, veldig mange andre kommer også til å gjøre. Og se hva som er her. Jeg får bare noe, ok, ok. Jeg trenger det skjoldet her, ass. Fy flate. Altså, at en ting som jeg glemte meg å være her, er at folk kommer til å komme uansett. Fort som jeg kommer til å komme. Let's go. Og så bare tar vi og organiserer litt denne inventoryet. Og så er vi på med en gang, ass. Beklager, men jeg fokuserer veldig på når jeg... For jeg vet at dette er på den hule som alle sammen bruker å gå til. Altså, jeg vet det. Så jeg har litt denne pingene egentlig på å komme meg ut nå, så nå har jeg det veldig, veldig godt i hvor jeg er. Skal vi se. Så vi kan ta og prøve, da. Med litt sånn museskritt her nå. Prøv å komme oss litt enig ut. Altså, plutselig så er det en kiss som står her. Det er jeg veldig, veldig sikker på. Men plutselig. Helt fra intet. Sånn som det er, for eksempel. Eller sånn som det er, for eksempel. A few moments later. Vi prøver for å ta oss og kapitulere litt i high ground her, egentlig. For bare å se og få litt oversikt over spillerne. Mulig for å ta det ut noen i alle fall. Tok ut en her nå. Det var mitt lut, og du tok mitt lut! Du skal ta tingene mine, og du skal stikke av da. No, God, please, no! No! Kom igjen da. Ta den. Jesus, jeg bare. Medkitta? Det er mitt! Jeg vil ha det! Nei, jeg vil ha medkitta her! Ser du ikke litt jeg har, eller? Ser du ikke litt livet har han, eller? Medkitta! Jeg søker etter medkit! Har noen skjedd medkittet mitt? Dette er medkittet mitt! Ja! Jeg har aldri vært så mer lykkelig enn det er nå. Men han tør i hvert fall derimot å utfordre. Han skader meg ikke så veldig masse. Jeg kunne ha brukt bygge på ham, men oi! Hva for noe hit dere er egentlig? Hæ? Hvordan i alle dager går han til å hitte den? Så klønet som jeg gjorde der.
Æsj, ass, det var ikke artig. Det var ikke kult i det hele tatt. Heldigvis mistet jeg ikke så veldig mye av, på en måte, av de begge fightene her. Noe som jeg er veldig, veldig glad for at jeg ikke gjorde. Men jeg må bare ta og kjappe meg enkelt og greit. Bare få tak i masse materialer, få tak i litt mer ammunisjon. Nå fikk jeg jo en god del egentlig fra de spillene der, men jeg trenger mer. Altså, det her er ikke nok. Shotgun ammo, det er nok. Men altså, litt mindre miniskudd, kanskje litt mer avskudd har vært veldig, veldig greit. Men spesielt det som er på en måte det viktigste her nå. Og det er materials. I need those materials, boys! I need them! Ok, så da må jeg begynne å tenke til drønne her nå. Hvordan i alle dager skal jeg få fort materialer på en veldig liten tidsperiode? Eller hva har vært med sånn da? Sorry bro, sorry. Men du var litt drønne for åpenbare med det der, ass. Har ikke du noe mats for meg? No mats. Ja, det vi snakker om, det er good spirit, ass, bro. Fy flate. Den er det ikke forventet meg, men sånn, folkens, sånn får dere materialer veldig, veldig fort. Ok, skal vi se her nå. Her er selvfølgelig loot drop. Det er heldig. Da i alle fall kan jeg få prøve å få med det. Skal vi se om det tiltrekker seg litt av oppmerksomhet til airdroppen der, da. Nope. Let's go, boy. En ny grappler. Ikke noe med det. Altså, drit i grappleren, da. Slurp progrere, og pluss en rocket launcher. Ok. Dette kommer seriøst og blir livsfarlig, ass. Men jeg føler meg ikke helt ferdig med den her, ass. Jeg gjør virkelig ikke det. Jeg føler på en måte det er mer å hente ifra. Er det mer skiftig? Altså, her ser ikke. Jo, her ser folk. Jeg traff den ikke heller, nei. Det var ikke helt spennende, da. Ja, det ser ut også som å ha byggesakene i orden, så det... Det er kjempegodt å se. Der, ja. Perfekt. Etter at han var med ham har den, da. Og sluttresultatet ble jo selvfølgelig at jeg fikk ta dem ut begge to. Uten å bli skadet. I det hele tatt. Dessverre så kan jeg jo ikke ta med en shit der egentlig etterpå noen det som jeg har. Nå var jeg veldig, veldig dum som også etterlata meg. Ok, vi er ikke så langt unna over det. Jeg vet ikke det, jeg har to medkits. Jeg tror det skal gå bra. Vi har fått i hvert fall det nye itemet, noe som er kjempekult. Men en ting som jeg ikke er spesielt glad i da. Det er jo på en måte sånn, ok, sirkelen er jo fin selvfølgelig. Den er helt grei. Men det som er problemet her, den er plasser du på toppen av denne vikingeplassen. Og det er ikke jeg så veldig glad i. Og hvorfor er ikke jeg glad i det? Jo, jeg får se for det er på toppen der. Og jeg har lovgrann. Er det folk på toppen der nå? Så har de hagegrann. Og det har ikke jeg. Så i det laget så gjør jeg det egentlig for så vidt ganske dritt. Men vi får se, vi får bare ta og prøve oss frem så godt vi klarer. Jeg tror jeg skal klare det her ganske bra. Eller jeg tror ikke, jeg tror kan jeg gjøre kirka. Jeg vet jeg skal klare det her ganske bra. Jeg kan jo også være en skikkelig feigen og spille på og ha lovgrann hele tiden. Og bare håpe at kirkaen kommer nedpå der, så jeg må på en måte jobbe for det. Men nei, jeg kjenner ikke så veldig gira på det, ass. Se her da, nå har dem også rocket så. Ok, skal vi se. Oi, se her da, jeg har fått mer. Her er items. Deilig da. Bam, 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 bam. Alle kompis, du virker veldig tiltrekkende. Kan jeg være sånn i forhold til å bruke det? Der, ja. Der har vi folk, vet du. Der er folk. On the top. Jeg føler meg egentlig så smålig innesperret på når jeg ikke har det. Jeg burde jo egentlig ikke gjøre noe dritt på den her da. Jeg bør nå jo fortsette å være med i fighten her også.
is mine, boy. This is mine. Forresten, elendig spill, Fredrik. Det går bra. Oi! Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Idiot, Fredrik! 2-1 It was at this moment he knew. He f***ed up. Jeg er så idiot, ass. No shit, Sherlock. Jeg er så idiot. Jeg er så idiot, ass. Jeg fikk ikke med chatten min, da. Jeg gjorde det, men jeg er så idiot. Åh, seriøst, jeg må seriøst le av dere her. Dette er så lettis. Altså, på en måte, når jeg ser, så fokuserer jeg rett på skjermen. Jeg fokuserer ikke på det som skjer nede her. Så ser jeg på en måte bare sånn, ok, jeg tror det er en trap, for det ser ut som en trap. Så jeg plasser ut da, og bare, nei! Hvorfor plasser jeg ut det? Åh, jeg sier til henne, altså, jeg sier til henne, men herregud da, 12 kills, det er sånn, det er high kill game, kan ikke klage på det. Jeg synes i alle fall kjempeartig, ikke alle sammen kan være vinn, og så er jeg på en måte, jeg lærer av dere her, det er min affair, nå må jeg på en måte være mer oppmerksom på å se på traps. Idiotisk, Fredrik, idiotisk på høyt nivå, det er toppe lista over på den teiteste og dypeste ting jeg noen gang har gjort, men, jeg tar lærdom fra det. Men i alle fall, hvis du fikk videoen her, så gjerne legg en stor tommel opp, gjerne legg en kommentar i kommentarfeltet, og gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før, og så får du kommentere hvor ekstremt dårlig jeg er på endgame der. Fy flate, det er så irriterende. Hæ? Så super irriterende. Du får i alle fall ha en fantastisk fin dag, og så selvfølgelig, så snakkes vi til en senere anledning. Ok? Ha det bra.